Det så nek folk I fargen som tryggver på kyrkjena og kristendommen. Og til at vi kristen og ja, tryggver på som prest. Og til at han myndløyga som til halda kyrkjan hever, ja. Ja, men kyrkjan, det innsett av godet vårt og ja, men hikk, vi jo atlet her, og at det heter være så langt, og bla, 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 og kan førast atter. Kyrkjan ikke i seg sjálvar. Ikke neka som helst. Hon ikke utan Jesus. Og du kan strikva på kristendommen, kristna arven, kristna virene, og kyrkjena og sakramentene, og det som kyrkjan har givet der heldig du, og ditten og datten. Men utan du personliga øyer og kjenner Jesus Krist som tøyn personliga frelsara, så du ikke engang limur i hansara kyrkju. Du ikke limur i hansara kyrkju, til at du gonger I en bygning som det kallar kyrkja. Og her genga all, du så degnur, eller hva hunden du kan kalla det, kyrkjuras limur, du ikke kristen for tog. Og du kan strikva av kristendommen, du kan strikva som Jakobs brev sier, god finst. Du kan strikva tingen det så. Men før enn til tøyt, før enn du kjenner det og øyer det, og nu sier det, men egentlig det sånn at før enn du øyer Jesus, personlig, så det slik kristen. Altså, du kan være doktor og komme mer av, du kan ha gynnt I kyrkju, alt ut lov, du kan være en deknor, og kyrkjuraslimur, og alt det høyla. Jeg vet ikke hva annet det man lykka fort. Men allukka vil ikke være en kristen. Sars du, en kulturell kristen ikke en kristen. En kristen en endurfødder, som tar han blir spurtur blir han frelstur spurtur han kristen, så snakkar han ikke bare kristendom og kristen vir, kristna trygg, han tror han får snakke Jesus. Det den sanne kristne, han snakkar Jesus, da han har haft et møte ved Jesus. Spurningen til tog har du haft et møte ved en oppristna, levande Jesus Krist? Har du møtt honom? Jesus spurte lærersvånene i Matteus 16, «Hvor sier menn at menneskesjonen Tar sier, som sier Elias, som Jeremias, eller Johannes Døybaren var akkurat deg, da. Men hver sier tid at Ta det Peter sier, «Tu Kristus, sonens livande Guds. Sæler tu, Simon, bar jævna, til at holde blå her ikke oppenberet deg til, men færger må av himne. Her fikk Peter en sann oppenbering. Han ble spurtur, og frivillig kunne han gjøre og vise til at han i sin hjärsta, så står her i sammenhengen med hjärsta og munnen, gjøre og ting ikke verst i seg sjølven. Utan så at du gjør det til at du virkelig trøst i, og at du gjør det frivillig. Og at det som munnen ikke sier til det som hjertet virkelig øyer, og det som du trøst og bøyre til hjertet, som Rom 29 sier, at du trøst ved hjertet din god vakt opp Jesus fra deg, og gjata ved til munnen i Herren Jesus, så skal du være frelstur. Du vil hjertan vil tro til rettvise, men vi munnen vil gjatan gjør til frelsu.
Og det ikke en per automatikk til noe som du gjerst, ikke øyne fer, men til en støva du stender ui, du erst ta et vittne. Det skulle være vittner mine, sier Jesus i Gjerningen av Apostlene 8. Vi og hans vittner. Og i kvandenon, vi prøver for å møte til å gjøre det. Hvis du ikke gjerst det, kvande og i kvandenon, og i samtale med folk, og i alle som du gjerst, hvis ikke tutt lov andar av Jesus Kristus til han bor ut der, og alle vet at å føle det, hatter en kristen, alt det sier det. Så det ikke et vittne. At være et vittne til å være et ting, til å være et slag av menneske, og et endrefødt menneske. Om hvor i Kristi, da han nødje skapninger. Gamle loter i farne borstor, så i alle loter i varne nødjer. Da det et nødje skapninger. Og et endrefødt menneske. Og det ikke per automatikk noe som kyrkjan kan utføre en handling her til en andalig verløyge som to annakvart øyer eller ikke øyer. Ongen kan djeva der da. Tu måst møta Jesus sjálvur, og spurningen til øyne hver at hui hev du møtt honom. Og ikke bare til, hev du møtt honom, kjenner du han nu? Han livande ut der nu, gongut vi nu det, kjenner du han ut det? Gongut du i ljøsen ut det, først han så skjei. Om vi gengur i ljøsen, og så han i ljøsen, da har vi samfellag for vi annan, og blau Jesus Kristus, sonar hans rønsar okkur fra allar sind. At det et nu, at det nekka som aktivt og i nuun, det nekka som du lever i, og som du kjenner, og det ikke strui. Det en måte jeg lever på. Det lykka som at anta, at være til, det tutt liv. Det tutt liv. Hvordan kunne apostlene være utsender og færre? Hvordan kunne Paulus og Silas færre her og være vekk i 2 år og så komme atter og ikke være sløkneier? Ikke ha samfunnet av nækran? Utan bare øyse ut og tog jeg tar det samfunnet av Herren. Tar det samfunnet av Herren. Herren levde jo i dømen. Det det som hever til samfunnet av Herren. Og det nekka dagligt, kvant han øynast av det. Og det godt å hava gåa venner. Ikke affæra fra huset for man hever bygge og lese jo Bibelene og alt dette forskjellige. Og så det til at somt av det kan bli lukka som rutina, men så flytter man seg ikke fra rutinene. Ok, somme ting rutina, men så det øysene til at du setter det i stålen, vi falt av en hånd og bare snakka vi herran. Og sitter her og djup huksar og luftar tingene vi han. Og til øysene parster av bønne, at du brukar tøy i hans nærværo. Øysene vi gå en antlig en taunløgje. Og så sitter du her, og så røyser du deg sin tur, du fartar av mannakåten, du setter ned og leser. 5, 6, 7, 8 søyer, kvant han øynast av det. Og hvordan leser du? Du begynner forfra. Du leser alle bøysene holdt at enda. Det ganger bare nekker måneder så du kommer til enda. Hvis du leser 8 søyer om dagen. Nekker få i måneder. Prøva det. Ja. Og så det også ned her vi at være et vittne og hava møvelager til å vittne og i kvandenon at du ber herran legge det til rattes. Du ber han om at lea tingen, som det stender i Efesus 2:20,
at vi geng og gjerningen som han er fram undan lagt rattes. Som han er fram undan, vi skapar til gå verk som han sjálvur legger til rattes fyrir okkon. Vi geng ui tog, ja. Og hvis det her minkar, ja, så blir man god virka meir i sin løyve. Men tutt hjärsta må være engasjera. Det må være, du måste ha samband med Herren. Og høyra og akta. Vera virken. Hans løyve må flå ut her, virke ut her. Halleluja. Og det kan også være sånn at God kan bruka det til at kjente ui omkring øren som så fer. Hvor er det vårt, da? Da man blæ unger, og til tar man mor ut av gøtene, og så kanskje man kan brøyta seg sindur man mora beande, mor voisur, mor i åren og sånn, men så kommer en her som akkurat her som to varst for 25 år siden, men du kan kjente ui, og du kan inspirere han, og fortelle ting som du har oppleva før. Alvar, da? Jeg forteller meg mer, og jeg elsker høyre seg søvner, og bla bla bla, og så hev du samfunnet vi ånder, du gonger i andan, du gonger i ljøsen, og vi har samfunnet for i andan. Jesu Kristi likam livande. Vi livande støynar og limer hans likame. Og vi kan ha andelig samfella vi kvann annan hver som helst. Leser du gjerningar av apostlana, så stendet det til at de møttes daglig og i heimehusene vidja av kvann annan prætik av Jesu Krist, bæg i heima og ute, og fra hus til hus. Det vil si at onkur nudje var kommet til, onkur var nu i ventet, så samlas det her, og så før det her, og daglig, og brod og brei daglig, møttes det til automaltøyner saman, og hadde brei brading og tøy, og så prætik av deg, og så les, ja, det var det der, hadde samfunnet og til daglig. Det som jeg vil si er til at heter et liv til løyve, og leta vera hvor du erst. Du erst ein kristen, vær så en kristen. Og leta ikke vera et sunnudags tiltak. Nu har vi givet gode mine vikulige tjeneste. Og så har du en andagsbøk her, kanskje, og foldet den hendur bifei var, og et eller annet. Jeg skal ikke si at det er ønske, jeg skal ikke gjøre det til ønskes, men jeg sier bare, kom vi her. Leta bliva hvor du erst. Og trygg ikke av idre ting, og ting som lukka som en langtur armur, eller lukka som avløyngar av tog at vi lever i en samfunn som er krist i 1000 år. Mer og minne. Trygg av krist. Ikke kristendaumen. Ytlo andan trygg av vi og sjelva. Du trorst at god finnes det, men kjenner du han? Og du kjenner ikke god utan Jesus Krist. Han sier, veveren sannløyden løyve, andre med kommer til feiren utan vi mer. Han som hever sonen hever feiren. Han som ikke hever sonen hever ikke løyve, ja. Han som avnokta sonen hever heller ikke feiren. Men han som vil kjenne sonen hever feiren østene. 1. Johannes 2, vers 22-23, sier det her løy. Legg meg til hever sonen. Så måst du heva han verulega. Så kjenner du han. Så du møtt honom anlit til anlits. Og han er tøyn. Du snakkar ikke om kristendom, du snakkar ikke om arv og det her, og bæra lære, og bæra, du veist,
Når du snakkar om Herren Jesus Krist sjálvan, hans person, at han tøyn, at du møtt honom, at du lever ved honom, at du kjenner han. Ikke så sterkt som personlig vittnesborderen. Og i samfunnet vi ånder, du vet, og det vil jeg at her kroka de av og sette det fastan og i åra drott i sort. Så ofta bare lykka fratt, bare slett ikke at teka lot ut hui, akkurat. Men bare sier til at ja, jeg var bare til at jeg kjenner Jesus, og han har gjort hett og hetta for meg, og han min frigjør, han min glede, han mitt liv, min vevn, og min framtid, og i hånden og i av et liv, til han lovet til sønnen, at han gjør sønnen av et liv. Og jeg kom som en fortapte synder til hans herre, og han frelste meg, og jeg kjenner han og til livet, til det beste livet. Hva kom det til å si? Det frukten av det, det avløngen av at kjenne han, liva ved noen. Og det tipper øyn for en munn, og det prekvar til at Guds år alt satt. Tøy at det som det sier, det som evangeliet sier seg djeva, det du finner lot i. Og det øyer du. Halleluja. Det den pastor at jeg være et vittne, og øysene ja. Men legg meg ikke til, de sier at her, at fær ut og pratika, og om nøyet bruker år. Det vil jeg gjerne slippe undan å pratika, tog at det så støytande halda det vil jeg være vel satt, og så halda det til at de kunne slippe undan bare ved å være fitt og smålande, og hinner skulle nok finne det fyrla søytning at hatt en tryggvande, ok, så jeg gjør det akkurat godt bare ved å være nice. Hun hyklar av lorstenda klodde. Jesus sendte der ut av prætika gledebåskapen for kvarjenskapen, ikke? Han som tror kvarjen, gledebåskapen, som kvært, fra søkten om hva Jesus gjør det for jokken. Og du tror ikke bare båskapen noen, tog at avhøyden takk imot hånden, ikke bare trygg båskapen noen, takk imot hånden, kvarjen hånden, Jesus. Tog det så folk kunne trygg var at det så, ja, jeg har snakket om negslug folk, de trygg var alt så, men du sørste av det, sørste av tøymon, egenun og anliten og ødlun, at det bare de vet det her, men de øyer det ikke. Jesus bor ikke ui tøymon, de trygg at han akkurat som et eller annet gjøre, men de har ikke tidlig med i honom. Det her og i måneden av kulturellun eller mentanarlig kristendommer, som ikke kristendommer en gang. Kristendommer ikke kristendommer, fyrir til folk som øya og kjenna Jesus Krist. Ta kan som snakke om kristendom, ta kan som snakke om en kyrkjo. Tog at kyrkjan en sauna vår av frelstun falskje, som ikke færa til altars, nøy, de kommer til Herrens bor, og hva for bor det? Det bor, de sitter rundt om inn i stovene, og brauta en bolla, og eta en bit av tøy, og ta eta det ikke Jesus, ta takka deg fyrir til at han gjør dette fyrir deg. Takk, Herre. Ta det Golgata, og i andan og du frøyest iver, du minnes, du gjør etter lansara avmenningar, og du boar han òsnevisen her, inntil han kommer attur. Det er tekjen omnekka, at han minner om det som han gjør det for jokken, av krossen. Og at han reier rebenasaften, som ikke voin endelig, det voinsaft, altså. Det bør ikke være fermentera hutsch, det bør ikke være sprutt, eller voin i vrøver ikke.
At det er tvatl, som folk ikke snakkar om. Vindrusaft. Og det er det som det talar om, som likelen. At det Jesu blod. Som du varst, du var kjepter vi. Øyna for fri atlar. Av Golgata krosset, Jesus tog det så opp inn i himmelen og bær det inn og det aller høyligste øyna for atlar og helte det ut, lukka som høvespresten i Gamla testamentet, gjør det øyna fra året. Han får inn vid blåen av løytaleis som lampe. Jesus tjekk inn vid sin egna blåe. Øyna for atlar. Les Hebreabrev 9. Og vann okkun evig av løsjen. Og han frelste han void at var uiroknaur. Ta kjepte Jesus med. Og så løsner vars to. Jesus sier han djevur søgnen av et liv. Og 1. Johannes brev 5, 12 og 13 sier til at det skrivet til ikkert for at det skulle vite at tid heva av et liv, tid som trygg var navn Guds sonar, tid heva av et liv, vi heva det. Så vi trygg var det, vi vita det, og vi vita til at okra navn stender luftsens bøk, vi kjenner Jesus lever vi en dagliga, så vi livande grøynar av trænen. Vær til det, og halt ut, og har en styrke til og sikten til, og Jesu navnet. Amen.